Nå skal Oslo få kjørt seg skikkelig. Nå vi på toppen av Oslo Plaza. Skybar, 34. etasje. Plaza har fått seg en liten knekk. Postkjørbygget har smelt inn i bunnen. Så nå begynner toppetasjen å tilte. Så når dette rommet blir plutselig veldig, veldig skott, så skuespillerne må holde seg godt fast for ikke å rase ut av vinduet. Dette tror jeg ingen har gjort før, i hvert fall ikke i norsk film. Det sier ikke så mye at det er det største settet jeg har sett, men det er liksom også det største settet Kristoffer har sett. Det som er spesielt her er jo at det er en kjempe stålkonstruksjon som er 60 tonn, som er konstruert og som sett er bygget på 5 meter over bakken. Fordi det skal kunne tilte 30 grader, som er 18 meter opp i været i bakgrunnen her. Helt vanlig dag på jobb. Ja, ser som noen mener alvor. Ja.